Kjære Helge Hognestad, for en glede for meg å være i kirken din på Hamar. At jeg får lov å intervjue deg til kanalen vår skal hete Mennesker som bringer håp. Og du gir meg håp i forhold til kirken. Så Helge, hva er det som gjorde at du ble prest? Ja, det er jammen ikke lett å svare på. Okay. Det bare ble sånn, følte jeg. Jeg studerte teologi fordi jeg ikke visste riktig hva jeg skulle gjøre. Ah. Og broren min, eldre bror, var teologisk student, og faren min var prest og sånn. Men jeg hadde selv ingen ønsker eller tanker om at jeg selv skulle bli prest. Men jeg begynte på teologisk studium. Jeg tenkte mer at jeg kunne bruke det til undervisning og få jobb i skolen eller noe sånt. Men så, det siste året på prestestudiet, som er mer praktisk orientert, så begynte det å våkne i meg et ønske om å bli prest. Og så ble jeg det. Og hvorfor ønsker man å bli prest? Hvorfor ville du bli prest? Ja, det kan jeg ikke si, men i dag når jeg ser tilbake, så er jeg veldig takknemlig for det jeg har valgt. Wow. Fordi det har vært fantastisk for meg, altså. Altså, det som en prest gjør, sånn som jeg forstår det, det er å tolke livet vårt i dag, mitt eget og andres liv, i lys av historien om Jesus. Og det gir dyp mening for meg. Og jeg, altså Ben pleier å si at Jesus er en kul kompis av meg. Ja. Så jeg har virkelig hatt lysopplevelser i møte med Jesus, og spesielt når jeg var helt i bunn. Ja. Og hadde bare lyst til å dø. Ja. Og hver gang har det liksom vært lys rundt han. Ja. De gangene jeg har fått lov å få hjelp av han. Ja. Det er flott. Ja. Det er en fantastisk viktig erfaring du har gjort der. En innsikt. Og en sånn erfaring er gull verdt, altså det er det vi trenger å formidle til hverandre. Jeg har ikke vært særlig religiøs, men så reiste jeg på en tur til Israel, ja, sammen med pappa og søsteren Ingvild, på Norges Bondelag. Ja. Og så kom vi til Betlehem. Ja. Men jeg hadde ikke sko på beina, og jeg hadde bare skuldre, så jeg fikk ikke komme inn. Nei. Så hele den gjengen gikk inn og så ned i salen. Ja. Plutselig så sto det en liten gutt foran meg med en sånn kjortel og sko. Ja. Så de tok jeg på meg og fikk gå helt alene hele runden. Og da kjente jeg at det begynte å skje noe med meg. Ja. Det var fantastisk. Og så når jeg kom ut igjen, sto gutten der, tok kappen og skoene og forsvant. Ja. Fantastisk. Og så stod på vannskip på Genesaretsjøen. Har du det? Han gjorde det bedre enn Jesus. Ja. Wow. Han bare gikk, han. Ah, wow. Har du tvilt på budskapet du har delt med mennesker? Nei, jeg har ikke det, fordi det er forankret i min egen erfaring. Som jeg, det jeg opplever, ser jeg på i lys av de første kristnes innsikt som de har formidlet gjennom det nye testamentet. Og med sin egen erfaring kan man ikke tvile på. Nei. Nei, det er samme med deg. Ikke sant? Når du har opplevd den gutten står der, så vet du at det er en sånn kraft der. Nemlig. Ja. Og min trosystem er jo at ingenting er tilfeldig. Nei, det er heller ikke tilfeldig. Nei. Nei. Ja. Det var vel i videoen med Terje Toftenes, var dette her, er vi født i synd, døde Jesus for våre synder, og så snakket du om at vi nå er på vei inn i vannmannens tidsalder. Ja, de med astrologi mener jo det, og det kan godt tenkes, jeg er ikke noen ekspert på astrologi, men det ser i hvert fall ut som at det er noen endringer på gang. De 2000 år som ligger bak, såkalt fiskenes tidsalder, beskriver astrologien som motsetningens tidsalder, men med
mammans tidsalder så åpnet det seg for mer kjærlighet, mer fred, mer mening. Ja, sånn at alle de reglene, altså når min pappa skulle begraves, så ville vi ha kringsatte fiender, ja. Den fikk vi ikke. Og så tytte bare oppe tua fikk vi heller ikke ha Nei. I kirken. Nei. Nei. Noen prester er litt restriktive, sånn. Jeg ville ha tillatt det. Ja. Jo, men har ikke det blitt myket veldig opp? Jo, det er jo enklere nå. Mm. Ja. Mm. Takk og pris. Så jeg føler at du har startet en liten revolusjon innen kirken. Det er jo et stort ord. Jeg har jo stilt noen spørsmål i hvert fall ved den vanlige måten å forstå kristendom på. Mm. Og noen har grepet det og har funnet mening i det. Mm. Andre synes det er forferdelig, det jeg sier. At det er helt mot kirkens tro og lære. Men da undrer jeg meg, hvorfor er de fleste norske kirkene nesten tomme? Det er et godt spørsmål. Mm. Det må jo være fordi det som forkynnes ikke engasjerer, ikke treffer, ikke gir noe særlig mening inn i den livssituasjon som folk lever. Nemlig, kloke ord. Jeg tok kontakt med en venninne jeg har bort i Stockholm. Jeg var ofte på besøk hos henne for noen år siden. Og da var hun tilsluttet noe som heter Allehelgenskirka. Ja, vel. Og jeg sa at Olle var press. Han hadde i sin tid vært helt på gaten. Ja. Narkotika. Reist seg og tatt prestutdannelse. Ja. Så hver fredagskveld så hadde hun, Gunnil, hun hadde da disco i kirken. Ja. Da vi avsluttet med meditasjon. Ja. Og det var alt mulig. Ja. Og det var kø. De måtte komme tidlig hvis de skulle få lov. Ja. Men det var for, da mistet de... De mistet støtten fra staten. Oh. Så det var eneste måten de kunne overleve på. Ja. Og gjøre den attraktiv. Ja. Ja, ja, ja. Så vi kan finne en gammel kirke til deg, og så kan vi lage noen lignende. Ja. Og så, jeg har jo møtt deg, ikke personlig, men Maja Thune, god venn av meg. Jeg har intervjuet henne. Så stod du på scenen, og jeg glemmer aldri når du kom med fingeren. Nei. Med plaster på. Ja. Husker du? Ja, ja. Altså, hvor mirakel at kroppen helbreder seg selv. Kroppen helbreder. Det er helbredende krefter i hele skaperverket. Ja. Og det var jo det jeg opplevde når jeg fikk kreftdiagnosen min. Ja. En av mine store fan er jo Rosemarie Köhn. Ja. Og hva har hun betydd for deg? Nei, hun har betydt for meg først og fremst at jeg kom tilbake som prest. Jeg ble jo tatt ut av tjenesten av Oslo biskop i sin tid, 1985. Mm-hmm. Og, da, og så frasa jeg med presteløftet fordi, etter noen år, fordi det var ikke, jeg fikk ikke lov til å være prest. Det var ikke noe vits at jeg gikk rundt og var ordinert prest. Men så skjedde jo det med meg da, at jeg holdt på å dø. Hjertet stoppet. Mm-hmm. Og jeg var borte lenge, 40 minutter snakkes. 40 minutter? Ja. Fortell. Nei, jeg har jo lest 18 bøker om nærdøden opplevelser. Jeg også. Men jeg har ingen erindring selv. Akkurat. Men det jeg merket, det var at... noe hadde skjedd inni meg, og jeg tror jeg var inne i lyset fordi jeg var på et kurs med en som ser mer enn oss andre, og hun så at jeg var inne i lyset. Det betød for henne at jeg var over grensen. Ja. Men så kom jeg da tilbake takket være gode leger og sånn. Så, men jeg har ingen erindring om det, men det hadde skjedd noe inni meg. Det første som skjedde, det var voldsom depresjon. Gikk rett ned i kjelleren. Det var forferdelig å leve. Jeg hadde ikke lyst til å leve i det hele tatt. Kjenner til det? Ja, du kjenner meg. Så etter 4, 5, 6, 7 år,
så begynte jeg at komme op. Og jeg fik et ophold på Modenbad, og det er 3 måneder der, og det var et vendepunkt i livet mitt. Så langsomt så kom da ønsket om at bli prest igen. Det havde skjedd med mig, at jeg havde lyst til at bli prest. Mm-hmm. Og du spurgte om Rosemarie Køhn. Yeah. Jeg tog kontakt med henne da. Og Oslo Biskop, han havde også taget kontakt med, men han svarte at det er uoverstigelige hindringer for at du kan bli prest igen. Men Rosemarie Køhn fik samtale med henne i 1997-1998, og så siger hun at jeg kunne få lov til at prøve mig som prest i en periode, hvis jeg ønskede det. Mm. Så hun lot mig jobbe som prest i Trysil i 2,5 måneder, og det gav mer smak. Jeg fik kjenne på det at være prest, og kjente at det var det jeg ønsket. Det var mening i det, dyp mening i det. Wow. Og så... Og så ved hjælp af Rosemarie Køhn, da, så søgte vi om, at jeg skulle få tilbage præsterettighederne. Jeg havde jo frasagt mig det. Og det var ikke så let, for da var det en kirkeminister, som ikke var særlig positiv. Så det var tarak, og det var en ny høring og til biskoppen og sådan. Men så skedde jo det da underligt, at efter en periode så var... Det er faktisk 6 biskopper, som var positive til at jeg kunne bli prest igjen, og 5 mot. Og, det, og okay. Blant annet de som høringsuttalelsen, som en høringsuttalelsen som var positiv, var teologisk fakultet på universitetet. Og det var det halmstrå som Einar Førde, som da var kirkeminister, brukte til å gi tilbake presterettighetene. Wow. Og så blev jeg igen indsat som præst her i Hamar Domkirke i sommeren 2000. Kan du huske? Og efter det så fik jeg lov til at jobbe her som fast vikarpræst. Kan du huske følelsen første gudstjenesten her? Nej, jeg husker ikke så veldig. Jeg husker faktisk jeg stod på prekestolen der. Mm-hmm. Og holdt min preken, og det var midt på sommeren, og det satt en 15-20 mennesker der, og jeg følte det var ganske meningsløst å stå opp høyt, hevet over de andre, og så snakke ned til dem. Så etter det, så sto jeg konsekvent her i kordøren, og jeg holdt preken. Fantastisk. Wow. Fikk du fortsatt kritikk, eller begynte du å stille? Det var jo mange som var veldig kritiske til dette da, så, men jeg har jo opplevd det da, at selv om kirkeledelsen er kritisk, så er almindelige folk positive og ønsker det som jeg står for. Og dette er så viktig det du sier, for kirkeledelsen må begynne å se at prester må snakke til hjertet på folk, og ikke, som du sier, taler som går ned på dem. Nei. Så jeg tror de fortsatt har litt å lære. Det skjer noen endringer nå, da, så det kan godt tenkes at det er noen på gang. Wow. Ja. En ting jeg irritert over. Ja. Når jeg var liten, så elsket jeg å gå i kirken og synge salmer. Ja. Nå har jeg vært i en bryllup, jeg har vært i en barnedåp. Kunne ikke en... teksten stod jo da, men melodien var helt ny. Ja. Ja, ja. Ja. Det kommer jo nye ting sånn her overalt. Vi kan vel ikke fortsette med middelalderen i vår moderne tid. Så gammel det at det kommer nye salmer som er skrevet for vår tid, det synes jeg er fint da. Men... Hvor gammel er kjærlighet fra Gud springer like ut? Den er jo gammel. Jeg vet faktisk ikke hvor gammel den er, men den stod i hvert fall i den gamle salmeboka, Landstads reviderte salmebok. Ja. Har du hørt historien bak Deilig er jorden? Ja. Han som mistet familien i en ulykke? Nei. Han, en mann, han var musiker, mistet familien sin i en ulykke, og han gikk jo i kjelleren. Så en natt gikk han ut, og så så han opp i stjernene, og så gikk han inn igjen og skrev den sangen. Ja, ja, det er flott. Ja. Wow.
Hva tenker du om den nye åndeligheten? For det at jeg måtte melde meg ut av statskirken, for eldste sønnen min ville ikke ha religion på skolen. Nei. Jeg husker når jeg fikk det der, fra dopsattesten utmeldt, så ble jeg så lettet. Og jeg kjente, og spurte meg selv, hvorfor ble jeg så lettet? Men jeg vil ikke være en del av noe jeg ikke føler stemmer her. Nei. Så etter jeg meldte meg ut, så er jeg blitt kjempereligiøs. Ja. Det skjer på alt fra A til Å. Ja. Og så videre, og ja. Til og med vært i India for å bli opplyst. Det ble jo ikke det da. Men altså, dette her med å studere på alle, alle forskjellige retninger, det synes jeg har, det har gitt meg mye. Det er det den nye åndelighet har utgangspunkt. Ikke i dogmene, læresetningen, men i erfaringen. Og det er også min, det jeg også opplevd, det er at mange, mange mennesker har opplevelser av noe som går ut av den daglige bevissthet. Kan være i form av en gjennomstrømming av kjærlighet, noen kjenner det sånn. Noen ser lys. De som har hatt nærdøden opplevelse har jo møtt en lysskikkelse. Men også andre har opplevd lys. Man kan bli gjennomstrømmet av fred, eller omsluttet av fred. Det har jeg selv hatt, en sånn dyp opplevelse av det. Foran min første gudstjeneste i Høvik kirke i 1980, så var det jeg ble helt omsluttet av fred, og jeg ble helt rolig. Så etter det så vet jeg. Du stilte et spørsmål om jeg har noen ganger tvilt. Man kan ikke tvile etter en sånn opplevelse. Og det samme er hjemme med deg, ikke sant? Man kan ikke tvile på det du selv har erfart. Og sånn er det med vår tid. Mange, mange mennesker har fått sånne erfaringer. Det kan være enkle ting, at ting som for vårt daglige bevissthet kan oppleves som en tilfeldighet. Når man går inn i det, så oppdager man at det var ingen tilfeldighet, det hadde en dyp sammenheng. Det kan være møte med et annet menneske, et radioprogram, du hører tilfeldig såkalt, det er en bok du får i hendene. Og så bringer det deg videre. Altså der du har den følelsen av at det er noe som leder deg. Eller som Hans Børli sier, det er noe som leiter etter deg. I et av diktene sine. Det er fantastisk. Ja. Det er en kraft rundt oss som leter etter oss og gir signaler. Og den erfaringen har veldig mange mennesker i dag. Og den må vi bare bøye oss for, lytte til. Og kirken, synes jeg, må bli mer våken for den type erfaring. Altså, for meg er kristendommen denne innsikten at mennesket inni seg har kontakt med det guddommelige. Altså, kirken har nå i 2000 år mast om igjen på at vi er kontakt med Gud er brutt på grunn av menneskets syndighet og elendighet og alt det der. Men det er helt stikk motsatt av hva Jesus kom med. Han kom med et budskap. Guds rike er inni dere. Og det er den erfaringen også apostelen Paulus formidler i sine brev. Han sier, Kristus lever i meg, sier han. Det er fantastisk. Tenk å ha den opplevelsen. Og noe av det kjente du når du sto der i Betlehem. Det var noe som ledet deg. Som gjorde at du fikk de klærne og kunne gå gjennom fødselskirken og det hele. Ikke sant? Det er den erfaringen er det så mange mennesker som har i dag. Jeg kom plutselig på, det første spirituelle kurset jeg gikk på var Audun Mysja i healing og drømmetiding i Bergen. Ja. Ja. Og drømmetidingen skulle jeg være sammen med tre andre, tror jeg det var. Og så møttes vi om morgenen, og så hvis vi da hadde hatt en drøm, og så han ene, han hadde en drøm, og så hjalp vi han til å, et eller annet han ikke ville se på, et eller annet. Og så klakket han helt sammen. Han var nemlig prest. Ja. Og så mange hadde han sendt vekk fra kirken, fordi de trodde på reinkarnasjon. Ja. Så jeg, lille meg, hadde faktisk en gråtende prest i armkroken. Ja. Og han begynte å skjønne at han hadde gjort noe som var forferdelig. Ja. Så jeg har lyst, en
ikke tilfældighed til. Nej. Min pappa var ikke, han var helt fantastisk, men vi snakkede aldrig om religion, og han havde en afslappet forhold til det. En uke før han døde, så var han på besøg hos mig. Jeg havde to veninder på besøg, og vi havde spist middag, og så begyndte vi at sitte og snakke om reinkarnation og tidligere liv. Men pappa blev bare sittende og sittende. Og så pludselig opdagede vi, at han havde aviser op ned. Den dagen fik han mærke sig den første boken, jeg har købt. Ja. Undring? Nej. Nu har jeg glemt, men jeg ser den jo for mig. Den tog han med sig, og så vandrede han en uke etterpå. Ja. Og jeg følte, at han vandrede i fred. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, flot. Wow, for en glæde. Det med drømmer er jo veldig vigtigt. Her på Hamar har det været et drømmemiljø. Stærkt drømmemiljø, som jeg har været med i flere år. Og det er jo den guddommelige visdom, som bor i os, som kommer til uttryk i bilder. Som hvis vi forstår dem rigtigt, så kan det virkelig hjælpe os videre i livet. Det har det gjort for mig. Mm. Rune Amundsen har jo været, han og kone har jo været mine største hjælpere for at klare at jobbe med alle følelserne i forhold til sambruddet. Og han siger, at det er det vigtigste, jeg gør. Det er at lytte og jobbe med følelser. For det er direkte budskab for underbevidstheden. Ja, det er det. Ja, wow. Wow. Har du intervjuet Morten Eriksen, eller han intervjuet dig? Nej. Jeg har hørt ham, men jeg har ikke haft noget sådan nært forhold til ham. Nej. Ikke noget intervju. Nej. Hmm. Jeg vet at han, det er veldig bra, det har det med. Veldig bra. Veldig bra, og mange som har stor del på nytte av det han gjør. Altså. Ja, og jeg har fått nye hjelp av det. Ja. Mm. Hva har vært det mest fantastiske med å være prest? Dukker det opp et minne? Nei, altså det... Ja... Kanskje noe av det mest fantastiske jeg opplevde var en dåp jeg hadde. Mm-hmm. Da var jeg prest på Høvik og i Snarøya, som var en del av samme prestegjeld. Og da kom de frem med datteren sin, som skulle døpes. Mm-hmm. Og så ser jeg på henne, og hun ser på mig. Ja, babyen. Babyen. Og jeg forstår i et sekund, hun har skjønt alt. Det var fantastisk, det fyldte mig så. Hun havde et blik, som var helt sjældent. Jeg havde aldrig truffet henne igen, men jeg traf bestemoren hennes tilfældig, såkaldt, på et seminar. Og da kunne vi udveksle tanker rundt det.